Takk til Trygve for en fantastisk tale, og til Marit, takk for stødig og god leding av programkomiteen. Jeg har lyst til å be landsmøtet rette oppmerksomheten sin mot forslag 1032, som er dissensen på løpende barneopptak som sentralstyret har innstilt avvist. Ja, det har en kostnad å innføre dette, men det gir en større verdi. Derfor har mange kommuner fått dette på plass, men hele landet må få være med på denne reisen. Dessverre så må mange i dag ta ut ulønnet permisjon alt etter når på året barna er født. Det er ikke rettferdig, hverken økonomisk eller i et likestillingsperspektiv. For det er som regel mor som tar den ulønnet permisjon med tap av inntekt og andre retter som det medfører. Løpende opptak er en naturlig neste steg for velferdsstaten vår. Vi er et parti nær folk, for folk og for flere folk. Dette engasjementet kom tydelig fram i programkomiteen da vi fikk tilsendt et endringsforslag som sa SP vil utrede ordninger som kan stimulere til flere barnefødsler i distriktet. Akkurat dette får folk finne ut av selv, både i bygd og by, men tilbudet rundt trenger stadig forbedring dersom man skal snu trenden med synkende barnetal og folketal. Jeg håper landsmøtet vil gå imot sentralstyrets innstilling og gi støtte til at man nå kan innføre løpende barnehageopptak for alle i hele landet. Takk.